Ja, Bård Hoksrud, gratulerer med ny jobb. Hvordan var det, hvordan er det å begynne her? Det er veldig spennende, Hans. Jeg må jo si at det er litt sommerfugler her i magen. Så dette blir utrolig morsomt. Jeg er ydmyk jeg er ydmyk i forhold til å få lov å få denne muligheten. Så jeg gleder meg masse til å få lov å jobbe med dette her. Dette er et spennende felt. Jeg har jo, selv om jeg jobber mye med andre saker, så har jeg også vært rundt og truffet deler av næringa her. Og jobba mye med tømmertransport og andre ting som er viktig for næringa, eller for deler av den næringa som jeg skal ha ansvaret for. Så derfor så gleder jeg meg til å få lov å jobbe med det. Når fikk du telefonen fra Erna, og måtte du tenke deg litt om før du takket ja? Nei, jeg tenkte meg ikke så veldig nøye om. Det var tidligere i denne uka her som jeg fikk telefon. Og det er klart, det å få lov å være med og få lov å utforme politikken, utmeisle politikken og få lov å følge opp en regjeringsplattform som partiet er med på, det er jo veldig spennende. Og dette, som sagt, det er et spennende område. Vi ser en optimisme, vi ser unge som ønsker å gå inn i næringa, vi ser at de investeres. Dette er jo fantastisk bra. Dette gleder jeg meg veldig til. Snakket med Morten Wold om at du skulle få denne jobben, og han sa det at sterk arbeidskapasitet var en styrke du hadde, og at han ikke var noe redd for at det skulle gå bra med mat, men han var litt usikker på hva du kunne på landbrukssida. Hva tenker du om det? Nei, men det er sikkert mange som lurer på akkurat det. Men jeg tror, som sagt, med den brede politiske erfaringen jeg har, jobber med mange forskjellige saker. Jeg har vært lokalpolitiker, fylkespolitiker, og faktisk også vært med å lage en handlingsplan for landbruket i Telemark for mange år siden, som var veldig spennende, og som gjorde at man faktisk fikk lov å både utfordre litt og lære ganske mye om hvordan det er. Så begynner det å bli en del år siden nå, så derfor skal jeg bruke tida nå godt på å sette meg godt inn i dette området. Også selvfølgelig, da tror jeg at noe av det aller viktigste er å reise ut, treffe folk, få høre hva folk er opptatt av, hva næringen er opptatt av, hva forbrukerne er opptatt av. Vi vet at det er mange, mange vanlige folk som er opptatt av landbrukspolitikk og priser og alt mulig, så det gleder jeg meg til å få lov å jobbe med. Men du er matminister og er midt i en mye omtalt slankekur og har gått ned 22 kilo, eller? Jeg har gått ned litt mer, heldigvis, men det er jo kortvarig. Altså, jeg spiser kjøtt, jeg spiser litt fisk òg, det skal jeg kanskje ikke si her, men jeg spiser også kylling. Så jeg spiser masse norske landbruksprodukter og masse grønnsaker. Men så er det noen grønnsaker jeg ikke får lov å spise akkurat nå, men det er snart sånn at jeg kan gjøre det òg. Så kan hende jeg være litt tøff igjen, og hvis kiloene går opp etter at jeg kommer ut og får prate på alle, smake på all den fantastiske maten som blir laga i norsk matproduksjon, som jo er noe av det reineste i verden. Så jeg gleder meg veldig til å få lov å gjøre denne jobben her. Du, helt til slutt, et tema som også kom opp på pressekonferansen nå, det var din tur til Riga for noen år siden. Hvordan er det at det blir liksom et tema? Var det noe du var forberedt på? Jeg regner jo med at den kunne komme opp, men det begynner jo å bli lenge siden. Det var noe jeg ikke skulle gjort, som jeg var veldig lei meg for, og som både kone og barna mine har tilgitt meg. Jeg har blitt gjenvalgt 2 ganger til Stortinget, og jeg er veldig glad for at jeg har fått muligheten til allikevel å få denne muligheten. Du sa da at det var en sak som kom til å få store konsekvenser for deg, husker jeg du sa den gangen. Hadde du trodd da at du skulle kunne bli minister med den historien? Det er klart at det, når man var og det skjedde, så men jeg tror at jeg klarte å jobbe meg tilbake, stå på og prøve å gjøre en eller best mulig jobb og vise og få tilbake tilliten. Og det har jeg i hvert fall fått 2 ganger av innbyggerne i Telemark. Og jeg har også fått tilliten av statsministeren i dag, og det er jeg veldig glad for. Det at du visste at det kom til å komme opp, var det noe som gjorde at du måtte tenke deg om 2 ganger før dette her, eller var det ikke det? Det er klart at det har jo vært noe, for det er en belastning, og det er belastning for familien å få dette opp igjen og igjen. Ungene mine er ikke så gamle, så det er jo alltid sånne ting man tenker på. Men så er jo det, når man er politiker og har vært med i politikken i så mange år, så er jo dette man brenner for, og det å få muligheten til å være med
og kunne legge føringer for hvordan politikken skal utformes og være med å gjennomføre, det utrolig morsomt. Takk skal du ha.